ut en quiz. Hvem tror at barnet kommer til å ligne mest på pappaen sin? Hvem tror at barnet blir født så mange uker for tidlig at han må legges i kuvøse? Kuvøse. Rekk opp hånda hvis du tror at barnet kommer til å være dødfødt. Snusing under graviditeten øker risikoen for lav fødselsvekt, tidlig fødsel og dødfødsel. Få hjelp på slutta.no.